First aid, kom igjen, 7, 6, det her er ikke en bra plassering hele tatt. Det er ikke en bra plassering. To sekunder igjen, det er to sekunder igjen. God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik, og i dag skal vi nemlig ta og spille PlayerUnknown's Battleground. Et spill som jeg har utrolig lyst til å spille mye mer på kanalen. Men jeg ønsker å høre deres respons på det i kommentarfeltet. Så legger jeg en kommentar, og husk å klikke igjen på tommeltoppen. Og husk å fortelle videoen her av vennene. Så kanskje blir det enda en video av det spillet her. Og da skal jeg selvfølgelig få med enda mer kompiser. Vi skal ha det kjempeartig, vi skal ha det lent, vi skal kose oss. Og jeg tror det kan bli utrolig artig hvis dere ønsker mer. Alright, så da er vi in game. Skal ta og se på hvor vi rett og slett skal ta og hoppe ut ifra. Jeg tror jeg skal ta og lande på en liten landsby. Ikke en sånn alt for svær, for det er vel mest sannsynlig en god del som færer ut. Som stemmer seg der at nå er det, å fy flate, hvor mange som hopper ut her. Å steike, det var en god del som også hoppet ut. Skal se, jeg tenker jeg skal ta og gjøre det nærmere bort. Her tenker jeg, sånn, og da tar vi bare å kjøre på Power Rangers, let's go! Så stemmer det, så er det morsomt. Åh, fy flate, jeg tenkte at vi skulle lage et skikkelig Power Rangers-lag på dette spillet her. Det har vært så utrolig fett, det må jeg i hvert fall ta og gjøre en eller annen gang. Det har vært knallbra, så å si. Så, jeg lander litt utenfor byen nå. Det er fordi jeg har skitt så veldig mye sånn combat også. Jeg husker jo gjerne å se spillene nå. Så der da, det er noen andre. Flere av oss tenker samme som meg. Ok, så da går vi ned og se her, ja. Allerede shotgun. Allerede M16A4. Nydelig. Det digger jeg. Det er det her digger jeg. Plukker opp absolutt alt av ammunisjon. Lukker igjen døra. Så bare lutter vi opp alt av det som vi finner også. Skal vi se. Det er vel ingen noen problemer her nå, jeg vet ikke, ja. Nei, ok, jeg tror det skal gå bra. Jeg tror det skal gå veldig, veldig bra. Sånn at jeg lytter oss etter andre også. Skal vi se, bytte til nummer 1. Det var ikke på nummer 1. Skal vi se, vi må bytte på dem to. Sånn, og så skal vi reloade på den der. Her har vi first aid kit. Litt mer bandasje. Åpne døra. Her har vi, shotgun. Ok, ja, vi tar den her. Jeg vet ikke hva som er best. Skal vi se. Der fikk vi i hvert fall 1 kill. Nydelig. Det var en som begynte å lute inn her, altså. Det var det. Ok. Ja, men det var jo litt spennende. Han hadde jo en god del annen ting som jeg ikke hadde. Så nå tar jeg bare og skifter ut det han hadde med mine ting. Military, hvis han hadde vest. Og den er skjøtt etter, vet du. For at jeg er vant til at det blir... At jeg får 1 kill med en eneste gang. På grunn av at det her er en shotgun, selvfølgelig. Og da er jeg vant med å få 1 kill med en eneste gang. Men han har på seg vest. Så han saver igjen. Først så skuddet. Skal vi se. Det er ingen andre her, ikke? Der ser jeg igjen. Han kjenner seg sikkert til å springe av gårde. Eller spring vekk, jeg så han. Kanskje skal ta og fjatt der. Muligens han så meg, muligens han ikke så meg. Vi får se, vi får se. Jeg bytter til burst. Ok, her var det ingen. Nå er jeg veldig, veldig, nå er jeg i en veldig, veldig dårlig posisjon her. Utrolig igjen nå. Men jeg vet i alle fall at det er en fiende her. Det kan jeg trygt si. Der har vi en. Der, ja, se her da. Er min på topp, eller? Er min på topp? Nei, ikke hele tatt. Ikke hele tatt. Ah, kødde bomma, ser du på dere skudd her? Tulle. Han er min i hvert fall, han er min. Han er min. Hvor snakker han da? Snakker han helt vekk, eller hvor alle dager snakker han vekk? Jeg tror han snakker meg. Fy flate, jeg kunne ha mistet han der. Tulle, jeg kunne ikke ha mistet han der. Steker jeg bomma jo på høvd på nå, vet du. Der ja, nydelig. Der tok jeg han. Kjempebra. Da fikk jeg tøffe han, yes. Oi, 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 nice, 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 nice. Den kan jeg ikke gjøre noe med, greit. Vekk med den. Sånn, det er litt artig å få et spillspillet her noe mye i det hele tatt, egentlig. Kanskje ammunisjon? Ja, sikkert skit det også. Bytte bukse. Bytte greierne der. Pen? Hva startes jeg har den pen for? Painkiller, first aid. Jeg kan faktisk da bruke first aid akkurat nå. Alright, men da er det så. Jeg har lutet mesteparten av greierne her. Vet du, to spillere. Vi har funnet oss her. Vi har funnet oss et brukbart gear. Vi har funnet oss ganske brukbare våpen, egentlig. Skjer ikke noen rundt meg heller, så da tar vi og springer mot safe zone. Veldig mange merker sikkert at kvaliteten er helt rumpe. Det er jeg veldig, veldig klar over. Skal vi se, jeg orker ikke å prøve å ta den til det. Nei, gidder ikke. Gidder ikke å prøve å skyte av den så lite ammunisjon som jeg har. Med mindre han stoppet da, men det tror ikke han gjør. Jeg tror han bare peset på. Tror jeg ikke han ønsket å combat deg. Han kunne faktisk kjørt oss over da, men tenker jeg faktisk på. Det er spennende her, painkillers, nesten større enn hele karakteren i hele spillet. Ja, det er jo artig å finne enda mer greier her. Oi, bandasje, ja, ok.
Vi finner veldig mye bandasjer og sånn, så derfor fortsatt ikke bruke dem. Den kan vi heller ikke bruke, men den kan vi ta og ha selvfølgelig hvis vi finner en skar eller et eller annet. Ingenting her, nei? Nei, ok, men da tar vi lute huset her. Nå har vi nok HP også, vi kan ikke bruke, eller vi trenger ikke å bruke noe annet nå. Så å si. Backpack, energy drink, what do we actually need that for? Ja, ja, ja. Men det går bra. Her også. Oi, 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 hallo, hallo i luken. Hallo, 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 hallo i luken. Vi kan plukke opp den her. Kan ikke vi ta og gjøre det? Sånn, i stedet for... Hva blir det i stedet for? Det blir i stedet for... Ok, jeg bør egentlig ha en shotgun, egentlig. Jeg vil egentlig ha en shotgun. Ok da, greit, jeg skal ta og la det gå. Ja, jeg har det så vidt ammunisjon på første våpen mitt, at jeg må bare bruke den her akkurat nå, altså. Nå da, så får vi litt andre raske kuler, kan vel ta og si. Sånn, den har vi dotsighten her, altså, den har ikke vi dotsight. Kan vi ta og kaste ut den her, sånn. Ja, men det er nice, det er herlig. Det er fett, da har vi en god del ammunisjon også. Da kan vi ta og blaffere noen biler hvis det skal være nødvendig. Og så kan vi ta og springe til safe zone. Å, herregud. Om jeg er nervøs? Ja. 51 i livet fortsatt. Det er en god del. Men vi gjør det, vil jeg egentlig si ganske bra. Den er litt sånn... Jeg ørker ikke å ha på burst på den der, ass. Jeg vet ikke, ja. Jeg springer veldig åpent. Det er veldig, veldig enkelt for meg å bli tatt nå. Se der. Der har vi også biler som vi så. Vi tar og springer sånn mot steinen her, da. Så han er garantert inn der og lute. Hvis ikke det der er en annen bil. Men jeg kan jo forresten bare ta bilen og stikke. Kan jeg ta heller det og gjøre det? Vi er jo innenfor nå, tror jeg. Nei, det er vi ikke. Kødda er vi ikke innenfor. Nei, det var ikke biler. Kødda, det var ødelagt. En bil. En bil som er ødelagt. Det var ikke den jeg mente. Når jeg kjører forbi, så hadde jeg den samme bil, men den der var ødelagt. Men den var ikke den som kjører forbi, ass. Jeg skulle vært like dum som jeg, vet du, bare latt døra være åpen, så vet jeg at det har vært noen spillere her. Men utifra alt det her, så ser det ikke ut som det har vært noen der. Der er det også en T-bil. Ok. Kjempebra, vi er i huset. Her finner jeg skaren min eneste gang. Det var liksom ikke noe... Oi, nei, shit. Ok, vi er... Ok, ja. F, oppnår. Der da. Ok, nå må vi bare springe nå. Nå må vi bare springe. Nå er gassen her min eneste gang. Hvor er livet? Det er livet, ok. Vi må bare springe. Ja, skyndte oss. Spring, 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 spring fra livet. Herregud, kom den så fort den gassen der. Det var da ille hvor fort den kom også. Bruk turbo, kom igjen. Pace på, brorsan, pace på. Herregud, det var ikke noe tid på å vinne på det her, nei. Pace på, pace på, pace på, pace på. Oi, ho, wow, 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 hva i alle dager med bilen her? Steker jeg sportsbil, eller hva i svarteste for noen bil er det her, da? Herregud. Ok, vi bare kjører på. Kjør på, kjør på, kjør på, kjør på, kjør på. Når er vi inne i cirka, skal du si? Der, vet du, der har markeren. Der er båleren. Jeg har mistet en god del i, jeg vet ikke det nå, men der, nå er vi inn. Ok, nydelig. Wow, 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 god damn, boy. God damn. Den bilen var det skrevet på 0,6 der. Ok, men da er vi innenfor. Dette var jo det største området jeg noen ganger har skjedd da. Jeg skal innenfor her, og tenker jeg å kjøre bort dem der, tenker jeg. Så vet jeg, da har jeg fått et mål på hvor jeg skal. Der også ser vi også noen bil. Ser jeg en bil. Ser sikkert bare å kruse rundt, sånn som jeg gjør også. På tuller rundt. Jeg tror ikke han skjøtte da han gjemmet seg, eller det tror jeg faktisk. Ja, det er vel like rett, vi må sikkert ta han en eller annen gang snarest da. Men jeg er spent, jeg er veldig, veldig spent. Jeg har i alle fall en stor mulighet til å vinne da. Det har jeg. Det er veldig, veldig nervepinnende spill. Herregud. Okidoki, da parker jeg bildet her, skulle du si. Parker jeg faktisk, skumma. Der kommer noen annen nå, jeg vet ikke om han kommer hitover eller. Men vi går inn i huset. Opp sånn. Var ikke noe spesielt her, nei. Suppressor, ok. Quick draw, nice. Fikk ikke jeg jo, fikk faktisk reloaden der også. Kan ta den til auto. Sånn her, suppressor pistolen og quick draw kan jeg ikke bruke noen annen plass av. Redotsighten kan jeg egentlig ha brukt der. Vi drikker litt energidrikke. Så kan vi ta bandasje nå, eller? Det kan vi gjøre til nå, kan vi ta bandasje. Kjempebra, ta en liten klapp for det, hæ? Kan vi bruke den en gang til? Oi, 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 oi. Og nå kan vi ikke bruke mer. Ok, ja, sikkert ganske greit. Nå synes jeg at oppgaven min skal være å bare se etter folk. Og folk kan komme i villens sky med eneste gang og bare bang, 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 si det. Vi er innenfor, ja. Kan jeg vel ta og si. Vi er jo så, si det. Helt i dag, jeg mener i alle fall vi er innenfor. Hvis dronen i alle fall får komme innenfor. 19 spiller igjen. Nå begynner det å bli nervepinn der, ass. Jo, jo, vi er innenfor. Vi er innenfor, så det skal ikke være liksom noe problem for meg å... Jeg trenger ikke være bekymret for å si noe. Her er også bil utenfor oss, så det er jo ganske, ganske greit. Men her var jo en veldig, veldig fint hus til å bare oppbevare meg, for her er vel ikke et spill hvor jeg kan egentlig bare ta og bare go crazy mother F, liksom. Dette er vel mest et spill hvor du må være litt taktisk, spille litt mer taktisk enn å spille på andre plasser, som for eksempel på en set igjen. Nå begynner jeg å bli ganske sagt. Åh, der kom han! Åh, fy flate! Fytter steke! Der kom den spiller, vet du. Der kom den spiller. Men, det der er ikke faktisk mye bedre enn forventet. Steke. Åh, damn boy!
Vi tok en. Vi fikk en ut. Tar absolutt alt den hadde. Sånn. Kjørt black. Vi tok den ut veldig, veldig raskt da. Det tok ikke lang tid før han der var ut. Jeg hører jo han sikkert spiller han heller, vet du. For jeg spiller jo med høytalere. Så da begynner det å gå nedover. Vi tok ut den der. Vi tar og springer bort til det andre huset. For jeg følte meg så sånn supertrygg akkurat i huset der. Og der var liksom du kan komme fra hvilken som helst direksjon liksom og ta meg ut. Jeg er veldig, veldig redd for at det skal være en annen person her en plass altså. Så absolutt. Her er også en scar også. Sånn. Hæ, nok. Not enough space. Tuller eller? Men, auto på absolutt alt. Det må jeg sette, jeg må ikke det. Men jeg er egentlig veldig greit på å ta ut folk, jeg. Det er det egentlig jeg er mest greit på. Men jeg må jo spille litt mitt strategisk, tenker jeg. Og gå frem og tilbake i huset, jeg vet. Så veldig, veldig lurt heller. Men til per dags status så går det ganske bra. Skal vi se om han dropper en loot crate, kanskje noe som han kan ta. Det gjør han. Da skal vi i alle fall prøve å komme til den loot crateen. Her er det 15 spillere igjen. Begynner å bli ganske farlig. Begynner å bli ganske spennende også. Har jo veldig lite plass også. Så egentlig så har jeg bare lyst til å dra til utflytten her. For å prøve å få med og få tatt ut egentlig folk. Her vil jeg si, påstå å si at det er en dårlig stibla også. For det er veldig, veldig lett å skyte meg i bilen her altså. Det er det. Veldig, veldig enkelt å bare blaffe et headshot på meg. Så en god del spillere kan jo også ta og gjemme seg bak trærne her. Og vente på oss. Eller vente på meg for eksempel hvis det kommer noen biler. Det er jo også en strategi man kan ta og gjøre. Skal vi se. Hvor er lootcraten han? Lootcraten er bort. Jeg finner ikke. It's gone, bro. It's gone. Ok, rip den bilen der. Jeg orker ikke engang å prøve å få den opp heller. Den ble bare stående der. Men det er jo greit også. Jeg er innenfor for å si det sånn. Og da er jeg så ganske fløyd. Jeg er veldig, veldig i midten nå. Veldig, veldig stort område. Så jeg tror jeg har en god sjanse på å klare det ganske bra her også. Og der var lootcraten, ja. Der var lootcraten. Spørsmålet mitt er om er det folk her? Jeg har egentlig ganske lyst til å ta den. Det er det som er greia. Jeg har veldig lyst til å ta den egentlig. Det er bare skyte den her. Eller bare få gå ned og ta den. Men det er så risiko, vet du. Det er så risiko å gjøre det. Så heller ingen andre spillere har skikket. Eller i utsikten min. Så jeg tror heller skille skal ta bare og campe en plass for å se om et eller annet skjer. Ok, men se her da. M416. Det trenger jeg ikke så mye av da. Jeg trenger egentlig ikke shotgun. 9mm til den. Kan jeg bruke den her? Den bruker jeg 5.56, ikke 7. Kan bruke painkillers. Hva trenger jeg til? Aner ikke. Denne bruker vel 9mm. Denne er jo ikke nå. Den pistolen her bruker vel 9mm. Den bruker jeg 45. Ok, da trenger jeg heller ikke så mange 9mm da. Hvis denne bruker 9mm da. Den bruker 9mm. 180 av den. Det synes ikke er bra. 180, og så 93. Jo da, dette går bra. Dette går bra. Og denne bruker jeg 5.6. Det gjør den. Så jeg vet, jeg har ikke lært meg engang å spille helt heller, vet du. Og det er 14 stykker i livet. Jeg antar 14 stykker. Føler presset. Nei, har det morsomt det. Kose meg, stor kose meg med å spille spillet her. Kjempebra spill. Jeg er så shit at jeg har så dårlig grafikkort at jeg ikke kan spille på høyere resolution. Nå merker jeg allerede at det legger litt i andre også, faktisk. Der har vi en. Kaffen. Kaffen to ganger. Han truffet da. Martin har vært truffet. Det ble ikke noe kill for å si det sånn på meg. Men herregud, jeg må virkelig si at dette spillet er spennende, ass. Steke. Prøv ikke å baffle alt for mange skudd, da. Se her, da. Her kommer det en bil, også. Den heter auto. Skal vi se hva denne gjør. Jeg hater sånne 3 combat fights. Det hater jeg. Han har fått lootcraten, men da. Han har fått lootcraten. Ok, ja, men nå blir det spennende. Jeg har overblikket på han. Jeg prøver å springe bak her nå. Prøver å springe bak treet. For å se hva så shitting skjer nå. Prøver å springe rundt den. Liten sånn cirkelbevegelse. Prøver å ikke være så veldig visible, skulle du si. Veldig i fokus. Her er han. Steak er dårlig. Der ja, jeg fikk en. Jeg fikk den ut. Ser også noen spiller borte der også. Åh, dæven. Kom igjen nå. Kom igjen nå. Jeg skal klare det her. Single. Hadde noe scope da. 8. Scope hadde den. Stenbra. Jeg har klart meg langt nå, ass. For å se det sånn. Vi har også frag grenades. Og smoke. Vertical. Kan ta på den her. Stenbra. Så bra. Og nå har vi, vet du, nå har vi siktet. Jeg må opp på toppen. Må da. Det der liker meg best. Helt på toppen. 5 kills. Nydelig, han så ut med heller den der. For så vidt greit, for så vidt greit.
8 spillere igjen. 8 spillere igjen. Føler bra seg. Jeg lurer på, har han fortsatt er der, eller har han tatt en annen vei? Har han gått en annen vei? Eller har han ikke gjort det? Så vi viser oss litt i denne 5. Bare for at han ønsker å gi et lite skudd. Men det gjorde han ikke. For jeg er litt redd for han der kjente å backstab meg, skjønner du. Litt redd for det. Der var en spiller. Han så, han skulle bare skjøtte høve egentlig, men han fikk det å skjøtte høve. Begynner ikke å bli trygt nå, så det begynner ikke å bli trygt i det hele tatt. Det er nervepinne, veldig nervepinne også. Så det der er muligens, han er veldig i nærheten her, kanskje. Der står han. Han døva. Hvor andre stod, vet ikke jeg. Men jeg kommer tilbake, jeg sminker tilbake. Der var han til. Ok, så det var absolutt der igjen. Åh, der. Åh, fytti katta, han der kunne. Han der kunne, vet du. Ja da, herlig. Jeg fikk en. Jeg fikk en. Jeg fikk en, vet du. Og nå, nei, smitt tilbake, smitt tilbake, smitt tilbake. Åh, jeg må ha first aid, jeg må ha first aid. Åh, kom igjen nå, få first aiden, kom igjen. Kjør på. Kjør på, kjør på, kjør på. Kan ikke gi meg noe, kan ikke gi meg noe. Jeg fikk han der altså. Steak, jeg fikk han. Woho! Jeg fikk han. Kjempebra. En til, en til. Gi meg en til. Gi meg noe drikk da, i alle fall. Det har jeg heller ikke. Nei. Hvor jeg skal gjemme meg? Hvor jeg skal stå egentlig? Men det som egentlig jeg føler er på en måte litt spørsmålet mitt. Hvor jeg egentlig skal ta gjemme meg eller stå. For nå er det jo bare rundt her som er... Og det kan jo være folk kommer overalt. Åh, steak! Jeg var skremt. Han står bak meg, ja. Daven, 7 kills. Nydelig. Nydelig. Han står bak meg. First aid. Kom igjen. 7, 6. Dette er ikke en bra plassering, helt tatt. Dette er ikke en bra plassering. 2 sekunder igjen. Det er 2 sekunder igjen. Nei, hvor er han? Han er bak meg. Hvor er han? Hvor er han? Hvor var han? Jeg så han ikke. Andre plass. Kødde, du er så dårlig. Jeg så han ikke engang. Jeg så han ikke. Åh, så dårlig. Andre plass. Nei. Faen altså, jeg skal på førsteplass, faen! Åh! Hater å tap! Så dårlig! Hater å tap! Liker ikke det hele tatt! På andreplass av 94 spillere, fyr steke, og jeg så ikke engang spilleren! Åh! Det er så dårlig, vet du, det er så dårlig! Nei, Fredrik Skjerpings, ikke er det hele tatt! Jeg kunne ha så jævlig vunnet spillet her, hvis jeg bare skjedde hvor andre fyren var! Men, jeg kan ikke ta og så vinne rett spillet hver gang heller, jeg har spilt... Vet du hvor mange ganger, vet du hvor mange timer jeg har på spillet her, folkens? Jeg har 2 timer. Jeg har 2 hele timer på dette spillet her, og jeg kommer meg til andre plass. Jeg har liksom akkurat begynt å spille, liksom en halvtime av spillet her. Halvtime av det her, jeg har spilt spillet her, 1,5 time. Og så kommer jeg på andre plass i matchen her. Utrolig, utrolig, utrolig morsomt. Jeg digger det. I alle fall, hvis du likte videoen, så setter jeg veldig stor pris på om du kunne klikke på tommeltoppen. Ta gjerne og legge igjen en kommentar. Ta gjerne opp ned på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før av. Så får du ta og følge meg på Facebook, du får ta og følge meg på Instagram, du får ta og følge meg på Snapchat. Du finner linker i beskrivelsen, så gjør det mye lettere for deg. Ellers vil du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video, ok? Ha det bra!